trengsel ga jeg av The Choice da. Og det som er så vanvittig deilig for dere da, det at det meg, selveste Jan Fredrik Karlsen, eller det det kjent som JFK, som skal lede dere gjennom kvelden. Og som dere vet, så har vi vært rundt i hele Østfold og lett etter talenter. Men først en liten applaus til meg. Men aller først, la oss ta godt imot våre fantastiske mentorer. Og her er første mann, ta godt imot Annika Herland! Hei Sanne, hei Sanne! Annika, det er jo sinnssykt deilig å se deg her da. Hva er det du ser etter i kveld? Jeg driter egentlig litt i hva det er på å se. Jeg bare slipper å se på danglebæret til en eller annen dust. Ja, det er jo kjempebra, men vi skal gå rett videre til neste mentor. Her kommer han, Per Sundnes! Hei, Per, altså, du har jo helt sinnssykt vil et bra erfaring da. Må lete etter talenter til Melodi Grand Prix, selv om jeg gjør en mye bedre jobb. Og hva er det du ser etter her i dag? Altså, nå skal du passe deg litt grann helt søt med oss. Som du vet, så er jeg veldig, veldig kresen på det meste, egentlig. Og jeg har tenkt å være superærlig kveld, så hvis jeg ser noe som har lyst til å ta med meg hjem, så gjør jeg det. Sinnssykt deilig med ærlige folk da! Vi går videre! Her kommer hun, Lini Meister! Her er det, bare å sette deg ned på stolen her. Der? Nei, andre veien. Sånn ja. Det er veldig bra, Lini. Hva er det du ser etter i deg i kveld? Nei, altså, jeg skal se etter kropp. Peace and quiet and open air.
politikk og spørsmål du er, liksom. Og det kan vi politikere, vet du. Hvis du velger meg som mentor, ja, bare velg meg, velg meg, bare velg meg! Altså, når du startet å synge, så kjente jeg bare at jeg ble tatt fart. Ikke sånn, altså, men altså, du, hjertet mitt ble skikkelig tatt, da. Og jeg er helt enig med Aline, altså, du ser veldig smashing ut på en sånn litt sånn urban, konservativ, men det er likevel litt sånn rebellisk måte, og det liker jeg veldig godt. Da er det sinnssykt mye søsuppe fra Barbie og Barbie. Jesus, liksom, jeg er der drøy. Jeg får hull i tennene, liksom, det er ikke ekte engang. Nei, det var jo bra. Det var bra, det var bra. Ja, altså, du kan sikkert jo sønne og sånn, tenker jeg. Men det er plutselig... Hvor har du fått tak i all strømmen til det teltet her? Det er jo sjukt overforbruk, spør du meg. Så jeg tenkte kanskje det vi ikke har gjort for å kompensere for litt strømforbruket på det sirkelskjert. Kanskje vi skal innføre setavgift for publikum, tenkte jeg. Og du kan ikke velge meg engang! Hvem er det?
skal du, jeg tror du skal ro deg litt grann, og eggstokkene dine litt grann her. Jeg kan ha noe litt for noe. Mini, mini, meister! Jeg mente ikke deg, jeg mente talenter. Hva er en annen for noe? Miranda. Miranda. Nå skal jeg si noe som alle har sagt før. Du liker jenter, ja. Så ti still du da, Anne Klatt. Du er jo mer mann enn mamma som jeg har datet. Så det jeg skal si er at da du begynte å strenge, så skjedde at jeg at tid og sted bare forsvant fra meg. Helt utrolig bra, og det som er så dumt, er at jeg sitter sammen med tre tullinger som ikke har peil, som jeg må konkurrere med, og det synes jeg er veldig dumt. Så jeg synes at du skal være med meg. Ok, er du ferdig med å gni deg liksom? Det der er dreit, altså. Du og jeg, vi kan bare sette oss ned i kveld med en flaske rødvin. Ja, håper jeg at dere ikke skal ut og kjøre bil etterpå. Vet du hva som er litt rart? Jeg likte det, hørte jeg. Jeg gjorde det. Jeg likte alt. Men som leder for Venstre så er programforpliktet til å være imot. Ja, det er sånn. Selv om vi i Venstre ser og hører en god idé, så stemmer vi imot, så beklager jeg stemmer nei. Hallo, det var jo nok en gang nesten like bra uten å lukkele skjøringen der! Og du må velge deg en mentor! Hvem velger du? Jeg tror jeg velger Linne, altså. Thank you.